Men hvem var det som bodde her, og hvordan hadde de det? I et av husene i New York-området her, i Nedregate 8, fantes det ved folketellingen i 1875 18 hushold. Disse bestod av vognmann Linder med sin familie på 6, de tre i malerarbeider Henriksens familie, enken Kaspersen, 61 år, med 2 ugifte døtre, den ugifte seilduksfabrikspiken Maren Nilsen på 21 år, høvelmester Hansen med 4 barn, blikkenslagersvennen Sedergren med fru og en sønn, pottemakersvenn Håkensen med kone, enken og vaskekonen Hansen med 3 barn, og smedsvenn Larsen med kone og 2 sønner. Og i tillegg de 9 losjerende i huset. Malerarbeider Julius Holmgren, mekaniker Hans Olsen, tobaksspinner Eriksen og den dagarbeidende Anton Jensen, fabrikspiken Julie Eugenie Pedersen, Helene Hansen, månedskondisjon, Anna Helena Andersdatter, som arbeidede på Jula Veveri, syjomfruen Lena Larsen og smedlærlingen Ole Pedersen. Sammenlagt bodde det altså 41 personer i dette huset. 29 av disse var under 30 år, og bare 2 over 50 år.